Hjelp! Hva skjedde med magen min? Den lever sitt eget lille liv. Uansett hva jeg trener, så skjer det ikke en dritt. Hver eneste kveld så ser jeg høygravid ut, og jeg er lei av å få spørsmål om jeg er gravid. Kjent? Veldig mange mammaer har en mage som ikke funker. Noen har diastase, andre har bare magemuskler som ikke er på lag med dem. Som jobber motsatt vei av dem. Og da, ja, da kommer også plagene. Så en ting er hvordan den ser ut. At den lever sitt eget liv, at du ser gravid ut, at du går med de store genserne i stedet for. Men en annen ting er alle ryggsmertene, bekkensmertene, den dårlige holdningen. Alt det kommer av magen din. Og en del av dere har testet magen deres allerede. Og har du ikke gjort det, så er det jammen meg på tide at du får gjort det. For du må 1. sjekke om du har diastase, altså glippe mellom de rette magemusklene. Og så må du 2. sjekke hvordan kontrollen er på de dype magemusklene. Det vil si at når du legger hendene på magen, hva skjer når du spenner magen? Går magen din ut når du løfter? Går magen din ut og henger som en hengekøye når du bøyer deg fremover over et springseng og du kjenner at ryggen din holder på å knekke? Hver gang du skal ha på deg bikini og tenker, å nei, jeg må bøye meg frem, da detter magen min ut. Det er tegn på at ikke magemusklene er helt med. Og enten om du har diastase, eller om du bare har litt slakke magemuskler, så må du få musklene dine til å jobbe innover og holde deg oppe. Sånn at pappesken din blir stabil. Der magen din er stabil foran, og ryggen din er stabil bak, og de to samarbeider. Og det er liksom ikke med sit-ups og planke. Du må ta litt andre øvelser for å gjøre det. Du må jobbe med de musklene som er koblet sammen med bekkenmunnen din, og som videre går opp sammen med pustemusklene dine, diafragma. Og ved å begynne med helt enkle, små øvelser, for ja, det er der vi må begynne, så får man veldig fort kontroll på magen. Man ser veldig raske resultater, både på den magen som henger ut, på hengekøya, og faktisk også diastasen. Så uansett om du har en diastase, eller du bare har en slakk mage, så er det disse øvelsene du skal gjøre. Du finner de rett under her. Så bruk de. For når du jobber med de dype magemusklene og bekkenmunnen din, så får du en stabil kropp. Og når du får en stabil kropp, så får du mindre vondt. Og du slipper alle spørsmålene om du er gravid. Ganske stor tommel opp for å begynne med de øvelsene i dag, ikke sant? Jeg visste det. Klikk under her, få øvelsene, begynn med de i dag, og så setter du av den datoen som står her. Klikk på den også, for da kommer et mye større foredrag som du vil ha med deg. Da skal jeg dele de 5 stegene du må ta. Dette er bare smakbiten. Du skal få de 5 stegene du må ta for å få tilbake mammakroppen din og leve det livet du ønsker på foredraget. Så begynn med øvelsen du finner under her, og fortsett med å bli med på foredraget. Så får du tilbake mammakroppen din, så kan du være den sterke, solide mammaen som du ønsker å være. Der du bestemmer over kroppen din, og ikke kroppen din som bestemmer over deg. Ok? Begynn. Fortsett med foredraget. Ha det!